Kanskje lederen, kanskje vinneren. Espen Halvorsen. Åh, nå rakner det, her. Men Lid, er du helt ute av det, eller? Ja, nei. Du er der også? Ja, men Choking Dogs, gutta. Jeg er sikker en... en måte foran. Jeg har tatt en 14 poeng. Så du er vinneren, altså? Ja, bare for. Smiler stort nå. Jeg kan ta med den ballen i bunkeren her til Jarle. Ja, jeg får gratulere da. Takk, takk. Det er jo den eneste ordentlige golfspilleren her, så. Men det er nok... Det er ikke fordi jeg har vært så fantastisk god, det er fordi andre har vært så fantastisk dårlige.